Hei Emilian, det er onkel Øystein i Bogotá som ønsker å gratulere deg så mye med dagen. Håper du har en fin bursdag sammen med familie nå i kveld. Og så håper jeg inderlig at du føler deg bedre i dag, og at du er i ferd med å bli frisk. Så skal du få høre bursdagssangen på spansk. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Que sigas cumpliendo hasta el año 3000. Gratulerer, Emilian. Ha det. Vi ses etter jul. Ha det.